Keilekvalen, dag 2. Hei! I går så stod du C. Ja, men C! Nei! Nå vi straks i gang! Ja, så klar med det. Yes, da går vi. Ha det! Dag 2, og nå har jeg tatt turen inn i backstage-området. Så jeg har fått oppgradering på rideren, som jeg ikke har bestilt. Det så hyggelig å få som overraskelses-rider. Jeg har lyst til å varme meg opp igjen, både fysisk og psykisk. Da gjør vi du vant! Ja, nå fikk han av min vinnerlykke, han Nå skal jeg vinne såpebobler, tenker jeg. Jukse litt. Det lov. Litt grann. Litt juks. Litt grann. Vi får se. Ja! This is the perfect place for me. Så, da det bare å vente på telefonen. Jeg trodde et sekund at man tar på en lukta. Det var klippfisk, det ikke det samme. Hjemme seg litt bort når man litt lei, så man kan ta på telttur. Så det jo veldig fint da, ha mulighet til det, så jeg tror jeg skal gjemme meg litt her. Ha det! Hvor vanskelig kan det være, liksom? Martin skyter. Jeg tror ikke han klarer å slå meg i hvert fall. Vi får se. Der tok han og stjal ballen ned. Hva tror du du får før du skyter? Hva tror du at du får? 62. 62.
Det var bra da. Elendig, sa han. Ene, sier jeg. Nå kommer jeg til teltet tre, og på tre så skal denne ene terningen bli til tre. En, to, tre. Okay, en gang til. Nå skal jeg gjøre et triks. Nå teller jeg til tre, og på tre så skal denne ene terningen bli til fire små. Fire små. En, to, tre. Yeah! Juksa! Takk for det, hva heter du? Sondre. Sondre, ja. Jakka, det blir skitten. Jakka blir skitten. Da gikk vi. Alle får lyst til å være med i videoen. Voksne kan også være med, det gøy. Sliten. Ja. Det var en trening der de ballene. Ja. Jeg tåler jo ikke... Da jeg var liten, gikk på barneskolen, så var det gøy å ta sånne typer opplegg. Karuseller, som det også heter. Men nå er det ikke noe gøy lenger, for nå blir jeg kvalm. Hva sa Magnus? Jeg sier at I got pranked! 1-0 Payback 1-2-3